Lydia, hun har noen spørsmål til dere, og kanskje skjønner dere hva spørsmålet handler om. Stå der, eller? Gjerne. Ikke her? Jo, rett av meg. Jeg har, som dere kanskje ser med meg, en liten kompis. Og en til kompis her. Slangeeier. Chevy. Ja. Eller kjenner slangen at jeg har litt sånn høyere puls nå, eller? Nei. Nei. Merker han kjenner at du dunker, men jeg roler det aldri. Uansett, vant til å håndtere. Ja, du må beskrive hva du har med deg, Lydia. Ja, jeg har da med meg en kongeboa. Hvor mye veier denne slangen? 6 kilo. 6 kilo. Det kjennes i hvert fall når den prøver å kveile seg rundt meg. For å liksom holde seg fast. Er den sulten? Nei, han spiste i forrige uke. Ja. I forrige uke. Ja. Den heter Illiva. Ja. Og det er en frøken, strøken. På denne kvinnedag. Skal jeg kanskje bare gå til spørsmålene, eller? Ja, jeg tror kanskje jeg går til spørsmålene. Hvordan føles det å ha den ute? Hvordan kjennes den ut? Jeg er faktisk positivt overrasket. Det er det. Fordi jeg har aldri holdt i en slange før. Men nå var det sånn, ja, så gjør det for klassekvisen, alt for klassekvisen. Det er bra. Man tenker jo liksom automatisk at de er slimmat og alt det der. Det er jo ikke det. Nei. Det er tørre dyr, det kjennes ut som... Ikke gå inn i gønnen min! Det var minus om å ta en høllatt genser på seg. En litt nysgjerrig kongeboa. Det er litt nysgjerrig kongeboa. Men kanskje du, Chevy Mosan, som eier slangen, for du har flere slanger, forstår jeg. Ja, 9 stykker. 9 stykker, ja. Så her er bare en av flokken. Ja, det er jo en. En snill. Ja, alle er snill. Ja, den er jo veldig snill. Den lar meg jo faktisk. Du kan... Gjør hva du vil egentlig, men... Ja. Nå tar han altså rundt hodet på slangen. Det er en veldig fin slange. Den har masse fint mønster. Kanskje ikke jeg skal si det foran Chevy, men det er sånn man forestiller seg en sånn slangeskinsbut. Hvis det skulle vært en slangesko, så ville jeg ønske det her. Det er litt sånn rosa skjær og veldig elegant slange. Ja. Ja. Lydia, du skal få lov til, mens du står og har slangen, få lov til å stille spørsmål til da Markaplassen og Høknes nå. Ja. Det er da som dere kanskje har skjønt kategorien slange. Dette er jo en kongeboa. Men hvordan dreper en kongeboa byttet sitt? Ja, spørsmålet oppfattet. Jeg bare lest de andre nå. Så spørsmål 2 og 3. Ja, ok. Hvor mange slangearter har vi i Norge? Og så siste spørsmål. Hvor mange gifttenner har hoggormen? Er det 1, 2 eller 4? Da har dere 30 sekunder fra nå. Ja. Penna må legges ned der og tida ute for Markaplassen og Høknes som da kategorien slange med da besøk av kongeboa her og Lydia. Ja, går det bra, Lydia? Ja, jeg tenker at det var litt sånn behagelig og fin accessory. Ja. Ja, sånn tilbehør, jeg tenker at det... Anbefales? Ja, hvertfall når det er en sånn rolig, en sånn det her. Ja. For jeg tenker at det sånn er... Vi kan jo si til alle at Chevy Mosan og slangen blir her i stund, sånn at når det er pause mellom finalene, så kan dere få lov til å hilse på, sånn, Chevy? Se om dere plutselig finner det nede, gjør det. Hvis dere har lyst til det. Ja, da kan folk som følger det på nett-tv-nettsendingen vår se den litt mer. Og så går igjennom til... Tusen takk for besøket, Lydia. Takk for innsatsen. Takk. En applaus til Lydia. Takk.